har vi jo nå her. Hva du tror? Du må gå ut her. Kom da. Kom. Hva syns du om å gå på tur da med sko? Hva du syns om det? Har du noen kommentar? Han du grønne gras. Ja, det gjorde du. Nå var du heldig. Ja. Og du har hatt skotrening. Jeg vet ikke om det gikk helt sånn som jeg håper da, men du steg nå litt mer ned på den andre. Gikk det bra? Syns du det? Ja, men så flott da. Ja. Ser du, vi må gå litt ulent. Ja, du er enig i det? Ja. Bamse Brita, hun jakta på et kvart. Ja. Liv. Finne gode saker. Og Cornelius, han tar greie utålmodige. Ja, alltid først. Sant? Lurer dere på om ikke vi kommer snart? Og Janne, hun er sin første tur. Martha, så du får trene deg litt. Ja, gå litt ulent. Ja, det blir bra.